Jeg får vise hvordan vi falta et desimaltal vi 20, etla vi 100, etla vi 1000. Og jeg kunne helt av fram, opp til 1 million og så framvis. Men her nokka ber vi. Hvis jeg nå vil si tallet 2,3, skal faltas vi 20, så blir det samme som å bare flyte dette komma i 1 plass iver, det kommer snart til 2,3, altså 3,20. Vi flyter komma i, det ser ut som vi flyter komma i 1 plass til høyre, 3,20. Det vil si at hvis vi falter vi 20, så det som at komma i flyter 1 til høyre. Falter vi 100, så det 2 nuller imot til 1 null i 20. Så her skal komma i flytas 2 plass til høyre, og her falter vi 1000, så det som at flyta komma i 3 plass til høyre. Vi kan ta et annet dømme, ikke? Vi kan ta tallet 2,34 og falta til vi 100. Så falter jeg, hvis jeg skal falta vi 100, så 2 nuller, så jeg vet jeg skal hoppa 2 plass her rett til. Det blir altså 2, 3, 4, og så komma 0. Det går bort. Det 243. Hva nå hvis jeg har vi en desimal og skal falta vi 100? Det vil si jeg har 2,3 etter, og det skal faltas vi 100. Hva blir det? Jo, jeg vet at jeg skal flytta komma i 2 plass til høyre. Jeg har jo 2 nuller i herbeid til 100. Men det ser ikke ut som at det plass 4. Hver skal det så færre komma at det færre som her? Det er nok så godt å vite at 2,3 det det samme som 2,30. Det 18,8 siste desimalen, da har vi lov til å sette eka 0 18,4. Det heter lukkanek 2,3, det samme som 2,30. Nu ser man kanskje at det lettere så vi kan flytta komma i 2 plass. Der kan jo flytta at rom her på 1, 2. Så svarer vi altså 230.